Mitt spørsmål, det gjelder jo selvfølgelig da frivillighet. Frivilligheten, frivillige organisasjoner, friluftsorganisasjoner, de får i disse tider politiske utfordringer i, om å være med i en nasjonal dugnad for integrering av flyktninger. Så satt på spissen da. Veldig på spissen. Når en syrisk flyktning har gått hele veien til Norge, så det ikke sikkert at vi skal dra de opp på et fjell med det første. Jeg har selv ikke vært på Norges høyeste fjell. Og det har snakket om det allerede. Men noe som viktig for god helse, det å knytte gode personlige relasjoner, få fellesskapsfølelse og kunne bidra og oppleve mestring. Så hvordan kan frivillige organisasjoner i møte med ulike kulturer få dette til? Hvilke råd vil dere gi til frivillige organisasjoner som ønsker å bidra til integrering og inkludering? Nei, ikke. Altså, jeg kan bare fortelle fra Kvæfjord, som en vidunderlig kommune i Troms. Og der hadde de nemlig i 50 eller 60 eller 70 år så hadde de noe som er Trasta gård, som var Nord-Norges sentralinstitusjon for åndsvake omsorgen. Så der kom psykisk utviklingshemmede fra hele Nord-Norge til Kvæfjord kommune, 3000 innbyggere. På det meste var det 500 pasienter på Trasta gård. Når det gjorde at folk i Kvæfjord, de ble oppdratt til å tåle avvik. De ble til og med glad i mangfold og underlighet. Og derfor de nå Norgesmestre i frivillighet i forhold til asylmottaket i Kvæfjord. Og de, altså de gamle fiskere i Kvæfjord, fiskerlag, lokale fiskerlag, ikke sant? Når det kommer unge gutter fra Afghanistan eller Syria eller til og med en ørken, så tar de rett ut på havet med en gang og lærer det juksemaskinen og bløgge. Og spise lever. Så hipp hurra for Kvæfjord. Jeg gift med en kvæfjæring, så der måtte jeg jo klappe litt ekstra hardt. Ja, men jeg veldig, veldig enig. Og altså, jeg har jo hørt at man kan gjøre... si sånne ting som at vil de gå videre når de har gått fra Syria. Men jeg synes jo det som frivillige organisasjoner gjør overfor flyktninger og asylsøkere er... For dette er jo ikke bare i asylfasen, dette er jo hele veien videre. Dette med for eksempel altså sportsarrangementer, det å møtes på alminnelige arenaer hvor det meningsfullt å være. Jeg husker du fikk... Det var vel Noah som ga en pris for en del år tilbake til en organisasjon... En fotball... klubb, som nettopp hadde vært så flinke til å få folk med, og det var dugnad, og det var samarbeid, og det var kontakt, og veldig normalisert. Jeg tror det veldig lurt å satse også på at folk skal oppleve natur og se nye ting, altså det noe med å se det vakre etter å se så mye voldsomt. Og jeg så en film, fra Finland, hvor de hadde lærte opp masse afrikanske kvinner, jeg husker ikke hvilket land de var fra, til å plukke tyttebær, og du skulle sette dem ut i skauen, og de hadde svære spann, breddfulle av tyttebær, og gikk med på hodet. Og jeg så den filmen, og jeg fikk hjerteklapp. Det var så bestemål i særlig, for timesvis å plukke så mange tyttebær. Men altså, det er et eller annet med å få folk i gang med noe, og bare det fysisk å være i bevegelse, vet vi jo, fungerer også veldig bedre, eller i hvert fall reduserende på en del av de traumereaksjonene som veldig mange sliter med. Jeg har jo nettopp gitt ut en bok, da fikk jeg slengt ut den, som heter Hemmeligheten, slik lever du et langt og godt liv. Og det du oppsummerte der, eller det du sa der, følte jeg at det oppsummerer mye av det som jeg skriver om i den boken. Dette her med Da jeg skrev boken, så jeg på noen av de befolkningene som levde lengst i verden og var lykkeligst, og det som gikk igjen, det var at de hadde gode sosiale relasjoner. Det var det at de følte at de var av viktighet, de følte at de hadde en funksjon, de følte at de bidro, og at de var av betydning for at de betydde noe for noen andre. Og det er jo noe av det viktigste dere kan bidra med, er å gi folk den følelsen at de har en verdighet, de har en viktighet, de har en funksjon, aktivere dem, gi dem følelsen at de deltar på noe.
Och så är ju det att gå tur sammen, det är ju ett alltså fantastisk arena för att stifte vänskap och goda sociala relationer så tack till dere. Ja, väldigt tack.